Hei, dette her er Remi André 100. Den kanalen som jeg hadde, det var en bæsj. Og den kanalen som er nå, er litt bedre, for at jeg har fått litt bedre videoer, fått en bedre outro, i stedet for at jeg har Remi André 100 pressens bæsj. Okay. Så nå holder jeg på med litt gaming, og jeg holder på med Need for Speed, jeg holder på med Minecraft, Tekkit, GTA 5 når det kommer ut for PC-en, eller på Playstation, men jeg har ikke helt fått tak i en sånn screen recorder. Også er det sikkert meg da, litt født med alt ting med kamera. Men jeg vil ha sagt nå at bæsj konverteres til gaming-channel. Så håper du liker den nye kanalen. Takk.